Ok, så i denne videoen her skal vi sjekke folk sin første touch. Jeg kommer til å gå bort til random personer, sparke ballen, og skal vi rate den fra 1 til 10. Kommenter også gjerne hva du mener din første touch vil være. Følg med for å finne svaret på Norway Cups beste første touch. Ok, jeg ser noen gutter her sånn. Skal vi sjekke hvordan første touchen er. Gutta, gutta, første touchen deres. Ta imot. Oh, den var fin. Hva rater dere den? Det var den første. La oss sjekke resten av sletta. Ok, dere, hva syns dere så langt? Det er noen, jeg sier det er en del lår. Det er et par bra, men de blir jo tatt off guard. Så det er litt sånn spennende, ikke sant? Plutselig så kommer ballen. Kommenter hvem dere syns har vært best til nå. Ja, det var flere toucher da, men ja. Ja, det var dårlig og bra på nå. Her det en som har lyst på en liten utfordring, som skulle sparke ballen litt høyere. Er du klar? Ok, det kanskje den beste første touchen til nå i dag, eller la meg høre hva dere syns. Hei du, første touch. Ikke interessert. Jo. What? Oi, den var fin. Første touch. Å, den var ikke dårlig. Det var nikk da, litt annerledes, men veldig likt han forrige også. Ja da, passningsspill i hvert fall. Å, det er en bra forsøk. Ja, det er ikke bare. Å ja, du har tråkket dårlig. Oi, du har tråkket dårlig. Hva er det dritt med? Hva med deg da? Skal man prøve deg? Nei, ikke dårlig. Det er bra, det er ganske langt unna da. Første touchen til støppeloken. Wow, det var helt elendig. Vi skal teste disse gutta her sin første touch, som skal gi dem en ekstra challenge. Sparke den litt høy. Er du klar? Ja. Å, den var fin. Ikke dårlig. Ok, nå møtte vi Sanna her igjen. Jeg vet ikke om du husker henne fra tidligere TikTok, så hun er ganske god til å trikse. Så vi må teste hennes første touch også. Det var fin. Kanskje den beste i dag, jeg vet ikke hva dere syns. Kommenter. Mye variert første touch. La oss høre hva dere syns. Kommenter hvilken dere syns var best, og hvor bra dere tror dere selv hadde gjort det på første touch. Husk å følge eller subscribe hvis du ser på YouTube for å få med deg neste episode. Skal vi se om vi får testet flere folk her på Sletta eller andre steder i Norge.